Matkanalen lanserer en helt ny restaurantkåring som vi har kalt for Digg Mat. Sammen med publikum og noen av Oslos mest profilerte kokker skal vi nå kåre Oslos diggeste mat. Gå inn på Facebook på @diggmat.oslo eller nettsiden digg-mat.no for å avgi din stemme og bli med i trekningen av mange flotte premier, blant annet en helaften for deg og dine venner på Kolonihagen restaurant. Kåringen er sponset av Kolonihagen, økologisk mat selvfølgelig,